fortell litt om rapporten deres. Dette er et oppdrag som vi har hatt for fagrådet i Indre Oslofjord, der vi har undersøkt 15 områder i Indre Oslofjord, helt fra ytterst ved Drøbak og helt inn til innerst i Bunnefjord, med unntak av områdene i Oslohavn. Karoline, kan du si noe om hva er det dere har funnet? Nei, vi har jo tatt sedimentprøver da, så har vi funnet ut hvordan sedimentet ser ut, og om det finnes ulike levende skjell og mark og annen type biota i sedimentet da. Så det er veldig spennende å se. Mm. Og så analyserer vi det for miljøgifter da. Ja, og har dere funnet noen miljøgifter? Ja, vi har funnet ganske mye pH-forbindelse, som populært kalt tjærestoff. Det er stoff som finnes naturlig, men det opphav vi fra blant annet forbrenningsreaksjoner. Så vi tror at det kommer fra veldig mye, at det er veldig mye biltrafikk omkring Oslofjorden. Så vi har funnet en del av forurensing fra småbåthavnet, fra bunnstoff og båter i nærheten av småbåthavnet. Hvis det nå besluttes at det skal gjøres noen tiltak, hva kan man gjøre med disse stoffene? For de forsvinner ikke av seg selv, gjør de det? Ja, det finnes jo ulike muligheter som man kan gjøre. Det er jo for eksempel å la naturlige partikler legge seg over det forurensede sedimentet via avløp og fra grunnen. Eller skal man tildekke med ren sediment, eller fjerne det forurensede sedimentet. Dette resultatet fra analysene våre fra sedimentet er jo blitt puttet inn i en sånn risikovurderingsmodell som Miljødirektoratet har utarbeidet. Og den modellen ser man på spredning, altså hvor mye kjære som spres ut av sedimentet, og er da akseptabelt nivå. Så ser man på hvor mye kjære som kommer inn i biotaen, og er da akseptabelt. Og så ser man på hvor mye kjære som av den miljøgiften som kommer opp til mennesket som bruker fjorden. Og da vi ser at det er ingen av områdene som vi har undersøkt som har akseptable nivå i denne risikovurderingen. Men det betyr ikke nødvendigvis at det er farlig for mennesker brukere, men det betyr da at man må se nærmere på området, at i noen områder så bør man kanskje gjøre noen tiltak da, for å forbedre miljøtilstanden i sedimentet. Men hvis jeg har lyst til å bade i sommer i Oslofjorden, er det trygt å bade i Oslofjorden? Ja, det er trygt å bade i Oslofjorden. Ja. Og bare passe meg for brønn og dette kanskje? Ja.